God morgen alle sammen. Velkommen til Sølvberget. Mitt navn Espen. Jeg jobber her på Sølvberget bibliotek og kulturhus i Stavanger, som dere sikkert vet selv om det tidlig om morgenen. Velkommen til et arrangement som i Folkebibliotekets ånd. Det blir folkeopplysning, opplysning, mye kunnskap, massiv kunnskap fra veldig kunnskapsrike innledere i dag. Og det er Norsk Klimastiftelse som er arrangør for denne serien med klimafrokoster som har vært her på Sølvberget en gang før. Så velkommen tilbake til oss, Norsk Klimastiftelse, som jobber med kunnskap om og tiltak for å motvirke globale klimaendringer. Hovedspørsmålet er altså hvor mye olje vi kan bruke om vi skal nå målene i Parisavtalen. Dette gir oss en god uke i Stavanger for de som har lyst til å delta i møter om klimaendringer. I morgen så skal Equinor, det store oljeselskapet, som før et Statoil, ha et dialogmøte om klima og energi. Og på torsdag skal vi på Sølvberget arrangere et folkemøte om ansvar og følelser knyttet til klimaspørsmålet, spesielt i Stavanger. Men nå altså skal det handle om hvor mye olje vi kan bruke om vi skal nå målene i Parisavtalen. Jeg regner med at vi får ganske presise svar og måter vi kan påvirke folk til å holde de løftene de gir. Og den som skal lede oss gjennom programmet i dag, det er Anne Hjortveit, som er nestleder i Norsk Klimastiftelse, hvis det som står på nettsiden stemmer, og prosjektleder for dette fantastiske konseptet, Hashtag klimafrokost, så velkommen igjen til alle sammen, og ha et fint arrangement. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, og takk for at vi kunne komme tilbake til Stavanger og Sølvberget og lage klimafrokost i samarbeid med biblioteket enda en gang. Det vi glad for. Norsk Klimastiftelse har jo hovedkontor i Bergen og et litt kontor i Oslo. Og takket være den årlige støtten fra Kavli-fondet, som vi nå har fått i 5 år, så har man kunnet reise rundt i landet med dette konseptet Klimafrokost, som er kunnskapsbasert deling av ny forskning, saklig diskusjon om klimaendringer og ikke minst klimaløsninger. Så tusen takk til Kavli-fondet, som gir oss penger år etter år for å gjøre akkurat dette. For det å skulle formidle innsikt om klima og energi i et såpass opphetet debattklima, det er ikke alltid så lett å få penger til, og da er det kjekt at noen gir oss penger som ikke spør oss hva pengene går til. Men redaktøransvaret, det er vårt. Så hva som diskuteres her, og hvilke problemstillinger man tar opp, det er det Norsk Klimastiftelse som bestemmer. Og vi jobber under redaktørplakaten, pleier jeg å si, med ansvarlig redaktør Anders Bjartnes der borte. Og vårt eneste formål, det er å følge vår formålsparagraf, som går ut på å bidra med kunnskap fra anerkjente kunnskapsmiljøer og forskere, for å få på plass tiltak som leder til rask reduksjon og stans av menneskeskapte klimagassutslipp. Det er vårt formål, og det er det vi svarer til da. Og det temaet vi tar opp i dag, det vil jo prege Norge i veldig mange år fremover. Og det er mange fronter her, og det viktigste da er å gå til kunnskapen og så bruke det som utgangspunkt for debatt. At vi flest mulig av oss bidrar til et sakligst mulig nivå. Det er mange meninger, men det er veldig viktig å gå til det som også er bare kunnskap, det man ikke tror, men det man vet. Så tusen takk til et våken publikum som stiller opp så tidlig, det er imponerende. Og ikke minst takk til alle innlederne som kommer til Stavanger denne gangen for å dele sin kunnskap. Så pleier vi da på våre samlinger å begynne med status for klimaendringene, rett og slett for å se hvor mye haster det. Og i dag har vi vært veldig kjempeheldige og fått med oss Kikki Kleiven. Du kan komme opp. Du jobber på Institutt for geovitenskap ved Bjerknessenteret for klimaforskning og ved Universitetet i Bergen. Og du skal innlede om dette, klimaendringene som skjer, om hvorfor det haster med å erstatte olje, kull og gass med fornybar energi. Lyd på mikken min nå, der er vi. Veldig kjekt å være tilbake i Stavanger igjen. Jeg var her siste uke på torsdag og fredag og var så heldig å få lov til å snakke om geologi. Og hvorfor det er så kjekt å være geologistudent, da var jeg rundt på forskjellige videregående skoler, blant annet på Sandnes og St. Olav, og i ettermiddag så skal jeg på Hetland og treffe studentene der og snakke om hvor kjekt det er å studere i Bergen. Så vi kommer til å stjele en del fra Stavanger med oss opp til Bergen, men dere pleier å få dem tilbake igjen, i godt behold. Og så tror vi begynner med begynnelsen igjen, Lars Henrik. Det er alltid litt sånn kjekt, selv om vi selvfølgelig ser frem til våren og kirsebærtrærene i
rundt byparken i Bergen. Så skal vi snart få på plass det tekniske. Det jeg skal snakke om, det er veldig mye basert på den siste 1,5-graders rapporten til FNs klimapanel. Men det som vi også gjør her, er å skape litt blest om 2-gradersmagasinet vårt. Og jeg vet en del lærere i salen, og jeg vet at veldig mange av dere som bruker den kunnskapen, oppdaterte klimakunnskapen, som kommer hvert eneste år i Bjerknesenteret, og som NTNU og Handelshøyskolen er med på, og vi har gode sponsorer som er med å få ut disse magasinene. Klimastatusen for 2019 er ganske enkelt at vi har en endret innhold av CO2 i atmosfæren. Nå i september måned, eller oktober måned, så kan vi notere oss for 408,54 ppm. PPM står for parts per million, milliontedeler i atmosfæren. Og det er 3,03 opp fra samme måned i fjor. Og for å sette det litt inn i perspektiv, når jeg foreleste for studentene mine for 10 år siden, så pleide jeg å vise veldig tydelig at det økte med 2 poeng i året. 2 promillepoeng. Vi har også ikke bare så øket selve innholdet CO2 i atmosfæren, men den økningen foregår nå også raskere. Min ekspertise er fortidsklima. Jeg jobber med å rekonstruere klima mange millioner år tilbake i tid. Og de siste 3 årene så har vi spesifikt gått inn i varme perioder. Altså perioder i geologisk tid som er varmere enn den vi lever i dag, og varmere enn den vi kommer til å leve i 2100. Og vi har sett på alle grensebetingelsene som styrer klima, og det kommer til å komme ut en del heftige publikasjoner nå i høst, så viser at det som skjer nå, og det som vi lever i nå, har vi ingen analog til de siste 1 million årene. Det innholdet vi har av CO2 i atmosfæren nå, har vi ikke hatt på jorden på 3 millioner år. Det skjer hurtigere, og det er drevet av andre drivere enn det vi har sett i geologiske perioder. Det er bare noe vi har slått fast, og det er mer og mer tett og ny kunnskap som viser dette. Og utfordringen er jo at vi alle på jorden lever i dette tynne lufthavet. Vi er helt avhengige av det, vi deler på det, og vi bidrar til det på godt og ondt. Skal vi se. Hvordan ser så global oppvarming ut? Altså, temperaturen har steget 1,05 grad på 100 år. Og det er gjennomsnittlig, noe som betyr at det er områder på jorden hvor temperaturen har steget mye mer. Blant annet på Svalbard, hvor temperaturstigningen ligger på mellom 2-3 grader i løpet av de siste 100 årene. Det som vi ser på her, det er været som endrer seg hvert eneste år. Og de røde farvene her, da er det varmere enn normalen, og de blå farvene er kaldere enn normalen. Og normalperioden er 1950-1980. Og nå fra 70-tallet så ser vi at denne vekslingen av vær endrer seg. For klima, det er vær over 30 år. Den globale oppvarmingen gjør seg nå veldig tydelig. Det blir mindre og mindre blåfarver. Vi ser at oppvarmingen skjer mest på den nordlige halvkulla, hvor de fleste kontinentene ligger, og aller mest oppe i Arktis. Dette er den globale oppvarmingen som er målt i alle meteorologiske målestasjoner i verden. Det vi må stille oss til spørsmål, det er jo om vi tåler... Det var da voldsomt da. Denne var kjempesensitivt til de som kommer etterpå. Om vi tåler 0,95 grader til. For hvis vi ser på de endringene som vi i dag observerer i de globale klimasystemene, med smelta is, stigende havnivå, mer ekstreme hetebølger, veldig store variasjoner i værsystemene våre, så vet vi også det at dette vil bli forsterket i en verden hvor temperaturen stiger ytterligere 1 grad. Og nettopp derfor har jo FNs klimapanel og forskere jobbet med å prøve å beskrive forskjellene på hva er en 2-graders verden, i forhold til at hvis vi kan klare å bevare temperaturen under 2 grader, helst ned mot 1,5 grader. For akkurat disse varmerekordene som vi har sett de siste årene, dette er jo bare et eksempel fra sommeren som var 24. juni i Europa, med ekstreme hetebølger, ekstreme temperaturer. Jeg hadde en kollega som sa at her nede i Frankrike i 46 varmegrader uten aircondition. Det er ganske tøft. Det varte bare noen dager, men i alle regioner i verden, i alle de store kontinentene, så ser vi for det eneste år så settes det nye temperaturrekorder. Og temperaturskalaen dipper veldig ofte over 50 grader. Det betyr at hvis denne siste trendene fortsetter, så vil det være områder i verden hvor mennesker ikke kan bo sommerstid, med mindre da de har tilgang til teknologi slik at de kan kjøle seg ned. Og slik vi står i dag, så passerer vi 1,5 grad rundt 2040. Og det er så viktig å huske på at det er jo ikke bare den historiske utslippen vi har hatt frem til nå som gjør at vi passerer
1,5 grad. Det er de historiske utslippene pluss alle de utslippene vi har fra i dag og frem til 2040. Noe som betyr at innenfor disse årene her så har vi også et handlingsrom til å prøve å begrense temperaturstigningen så mye som overhodet mulig. For ellers så begynner vi å nå opp i det som vi klimaforskere kaller for høye og farlige klimaendringer. Og det betyr det at når vi passerer 2 grader, så gjør vi noe med økosystemene våre. I noen tilfeller så kan ødeleggelsen av økosystemene være irreversible. Det betyr at hvis et korallrev er dødt, og selv om vi klarer å få ned den globale temperaturen, så betyr ikke at det korallsystemet vil gjenoppstå. Så de siste halvannet år så har det kommet ut 3 klimarapporter som viser oss veldig tydelig at klimaendringene skjer mye hurtigere. 1,5-rapporten som jeg har snakket om, som viser forskjellen, hva en halv grads temperaturforskjell utgjør. Vi har også kommet til en rapport som viser endringene på land. Og det er klart det er jo ikke bare klima som påvirker endringene på land, det er også hvordan vi tar for oss. Hvordan vi alltid bygger 20 meter brede motorveier i de absolutt beste dyrkningsområdene vi har. Vi legger IKEA og nye boligfelt på det som er kanskje den beste jorden vi har hatt, som vi har fått dannet siden istiden. Dette er noe vi må ta høyde for. Og ikke minst hva som skjer med alt som er frosset på jorden. Altså det være seg frosne innsjøer, telen, så ligger de store permafrostområdene og isdekkene. Det skjer hurtige endringer der som vil påvirke oss. Vi bor på en planet som er sånn at dynamikken henger sammen. Noe som skjer i en del av klimasystemet, for eksempel på høye breddegrader, vil påvirke lavere breddegrader. Vi er uløselig knyttet sammen med havstrømmer og vinder på denne planeten. Og hva sier så blant annet den 1,5-gradsrapporten om virkningen? Vel, hver eneste ekstra økning vi har og opplever i temperatur, det vil bety øket risiko. Og den viser så tydelig at det er mye sterkere virkning av 2 grader enn 1,5 grad. Og mye større risiko også for å krysse det som vi klimaforskere kaller for vippepunkt. Og akkurat vippepunkt, det betyr at vi får endringer i et system som gjør at vi krysser et grensepunkt som gjør at kanskje endringene går enda hurtigere. Et eksempel på det vil jo være for eksempel permafrostområdene. Når Arktis blir såpass varm at permafrosten begynner å tine, og permafrosten inneholder mye aggressiv klimagass, altså metan, som vil føre til da en ytterligere økning av temperaturstigningen i disse regionene. Vi har også de store regnskogsområdene, som er en veldig viktig klimademper. De absorberer mye CO2, de binder mye CO2, men de har også en fantastisk effekt med at de produserer sin egen nedbør. Så de er kjempeviktige for å holde fuktigheten i viktige regioner og sørge for at folk kan leve og bo der. Med en veldig hurtig nedskogning så vil også regnskogsområdene kunne være et vippepunkt. Det samme vil isbremmene som ligger utenfor isdekkene, disse isbremmene som ligger delvis og flyter og delvis er satt fast i på havbunnen utenfor Grønland og utenfor Antarktis. Når disse bremmene bryter opp, så vil ikke de påvirke havnivået, men de kan føre til en voldsom akselerering av havnivået, fordi at de holder på isen som ligger da på, som er mange tusen meter tjukk, som ligger og presser og vil ut i havet. Og der ligger havnivået, som kan akselerere havnivåstigningene. Så forskjellen mellom 1,5 grad og 2 grad er visualisert på mange måter, og dette her er jo litt sånn kunnskap, men det påvirker arktisk sjøis, korallrev, biologisk mangfold, havnivåstigning, fiskerier, matkorn, også hetebølger og ekstremvær. Jeg skal gå inn og vise litt detaljer. En amerikansk kollega med han sa half a degree and two worlds apart. For det var ganske stor forskjell på en 2-gradersverden og en 1,5-gradersverden. Hvis temperaturen stiger 2 grader, så er 90% av verdens korallrev død. I en 1,5-gradersverden så kan vi faktisk klare å bevare 30% av dem. Hvis vi ser på det biologiske mangfoldet, så det er også en veldig stor variasjon. For eksempel insekter, som vi har hatt mye fokus på, i en 2-graders verden, så opplever vi at oppimot 20% av insekter er død globalt, mot litt over 5% i en 1,5-graders verden. Og vi vet at insekter spiller en stor rolle på den, hva vi kan ta ut og hva vi kan dyrke, med hensyn til pollinering. Planter, så ser vi en 15% død av globalt planteliv i en 2-graders verden, mens rundt 7% i en 1,5-graders verden. Og vi ser også en fordobling av antall virveldyr som dør i en mye varmere verden. Dette er kjempeutfordringer for oss. Det er også en utfordring at det vi produserer vil bli vesentlig mindre i en varmere verden.
For det er sånn at når temperaturen stiger 1 grad over høysletten i USA, hvor de dyrker mais og de dyrker soybønner, på 1 grad så vil man produsere 7% mindre mais. Og det som dyrkes i USA, det kan vi egentlig se på som verdens matvarefond. USA er et av de landene som ikke bare produserer nok mat til sitt eget forbruk, men også selger. Hva vil skje i en varmere verden hvor disse storprodusentene produserer vesentlig mindre, og vi blir flere milliarder mennesker på jorden? Det er en kjempeutfordring. Vi ser også at det er en formidabel økning av nedbør. Det er 20% mer nedbør i Norge nå enn for 100 år siden. Og det er vel kun BKK Lyse Energi som synes at det er gøy å se slike tall som dette. For snakker vi om forsikringsselskapene og byggebransjen, så baker de disse kostnadene allerede godt inn i hva vi må betale for å bygge nye hus, for å sikre det vi har, og ikke minst også for å noen ganger rydde opp i store flomkatastrofer, som gjør at folk får ødelagt hus og hjem, eller vi ser også at infrastruktur, store veianlegg og bygder blir rasert på grunn av mer ekstremvær. Sånn som i Otta, lur var de som bygde Rødlandhusene sine her oppe på 50-60-tallet, og mindre lur de som bygde da ut Otta sentrum på 80- og 90-tallet. Og dette ser vi veldig mange steder. Det er ikke bare klima, det er også faktisk hvordan vi bruker kunnskapen vår når vi skal bygge fremtidens samfunn. Vi må tenke veldig annerledes. Havnivåstigning. Vi ser at etter hvert som temperaturen stiger, så vil også havnivået akselerere. Og ved 1,5 grad så vil havet stige 26-77 centimeter over dagens nivå. Men ved 2 grader så vil det stige ytterligere 10 centimeter. Det betyr at millioner av mennesker blir mer utsatt. Og her er det store usikkerheter, på grunn av at vi snakker om de største kroppene av is på jorden, også Antarktis og Grønland, og hvordan de responderer, det er noe som vi enda forsker veldig mye på. Arktis sjøis. I en 1,5-graders verden så ble det isfritt Arktis en gang hvert århundre. I en 2-graders verden vil dette skje minst en gang i 10-året. Veldig stor forskjell på et viktig økosystem. Så det dette krever er en rask omstilling av samfunnet. For at vi skal begrense oppvarmingen til 1,5 grad, så må vi redusere utslippene med 40-50% innen 2030. Det er et formidabelt oppdrag. Og alle de scenariene vi velger må gå i netto null rundt 2050. Det betyr at vi tar ut like mye CO2 av atmosfæren som vi slipper ut. Negative utslipp vil være helt nødvendig for å nå dette, men det vil også være risikabelt. En måte å få ned utslippene på er jo for eksempel å plante enormt mye skog. Men den skogplanten vil jo da gå på akkord med blant annet den ekstra maten som vi må dyrke når vi blir flere mennesker på jorden, og det at det blir vanskeligere å dyrke mat i en varmere verden. Så her møter vi oss i døren. Vi må totalt endre den måten vi bruker energi på. Vi må ha fokus på grønne byer og bygninger. 50% av jordens befolkning bor i dag i byer. På slutten av dette århundret vil 70% bo tett i byer. Derfor må den måten vi bor på bli mye smartere og energibruken. Vi må endre transport. Her ser vi masse som skjer i Norge, men globalt så er det store utfordringer. Vi må få en renere og mer effektiv industri. Og vi må også hente klimagasser ut av luften. Og det er også synergier mellom FNs bærekraftsmål og det å løse klimautfordringene. Synergiene det er helse, ren energi, byer og samfunn, et mer ansvarlig forbruk, mer ansvarlig produksjon, og det at vi klarer å redde mer av liv i havet. Og så er det trade-off. Redder vi klimaet, så er det ikke sikkert at vi klarer å utrydde fattigdom og sult, og det er ikke sikkert at alle får tilgang på energi, på samme måte som vi har i Norge, og vi vil også ha en utfordring med rent vann. Men det er flere synergier enn trade-offs, og det er kjempeviktig å kommunisere. Disse rapportene som har kommet fra FNs klimapanel, og spesielt 1,5-gradersrapporten, de er på mange måter skiltet på døren til en verden som vi ikke kan gå gjennom. Og så er det heller ikke sånn at alt er liksom sommerfugler og engjørninger og popcorn og gratis iskrem opp til 1,5 grad, og så bryter helvete løs. Fordi at klimaendringene, det er noe vi står i akkurat her og nå, og derfor så krever det også at vi løser utfordringene her og nå. Takk for meg.
Tusen takk, Kikki Kleiven. Her det mye arbeid som skal gjøres. Og det også mye verdiskaping som ligger i alt det arbeid som skal gjøres. Det må man ikke glemme. Det mange gode arbeidsplasser som ligger i den endringen som kommer, og det gjelder å se de mulighetene. Så tusen takk, Kikki. Vi legger jo ut plansjene til Kikki, sånn at dere kan se dem på klimastiftelsen.no etterpå. Bare kikk på det som står presentasjoner. Der ligger alt, både filmen og alt fra i dag. Da det Kikki sin sjef som skal på podiet. Det Tore Furevik. Kom igjen. Du da direktør ved Bjerknessenteret for klimaforskning, og du professor selvfølgelig der, og jobber også som, har vel fått titlen klimasjef ved Universitetet i Bergen også. Jobber ved Geofysisk institutt som Kikki. Takk for at du tok turen over til Bergen. Nei, fra Bergen til Stavanger. Du skal ha med deg min sjef, det Lars-Henrik Pårup Mikkelsen, som daglig leder i Norsk Klimastiftelse. Og dere to skal retten og sletten samtale om hvor mye olje kan vi bruke om vi skal nå målene i Parisavtalen? Og hva sier FNs klimapanel? Vær så god. Da, takk, Tore. Jeg skal finne frem... du har bedt meg finne frem noen slides. Det skal jeg. Men hvis vi bare starter helt, nå var jo Kikki inne på å tegne det store klimabildet. Men hvis du skal i liksom temperatur og gi en status på hvordan ligger vi an, nå er målet 1,5 grader, hvordan ligger vi an til å nå den? Ja, jeg skal ta det litt kort. Kikki viste jo veldig godt konsekvensene av å ikke nå 1,5-gradersmålet, eller konsekvensene av å ikke nå 2-gradersmålet. Og den veldig korte svaret på spørsmålet er at vi ligger veldig dårlig an. Vi ser at utslippene de øker. I år så blir utslippene høyere enn noensinne før. Vi har passert nå, altså hvert eneste sekund, døgnet rundt, året rundt, så slipper vi ut mer enn 1300 tonn med CO2. Og det er ikke plass til 1 tonn i dette rommet her, så bare forestill dere mer enn 1300 sånne rom med ren CO2 hvert eneste sekund. Og vi har nå ca. 40 milliarder tonn CO2 på ett år. Og det vi ser det er at CO2-en i atmosfæren øker, som Kikki sa, vi har passert 400. Vi går jevnt og trutt oppover, og det akselererer. Altså utslippene stiger raskere og raskere, og CO2-innholdet i atmosfæren stiger raskere og raskere. Og vi ser at temperaturen øker. Vi kan si allerede nå at 2019 blir et av de aller varmeste årene som har vært observert på kloden, og mest sannsynlig det nest varmeste året vi har observert. Og det vi kan også si helt sikkert er at de siste 5 årene, alle har vært de 5 varmeste årene som har vært observert. Så temperaturen stiger, og karbondioksidinnholdet stiger. Og så ser vi også at selv de landene som har sagt at de skal kutte utslippene i henhold til Parisavtalen, det går ikke raskt nok. Det gikk ned litt grann i Norge i fjor, altså ned med 0,9%, men det er jo veldig langt igjen til de 40% som skal kutte innen 2030. Så det går for sent nasjonalt, og det går for sent globalt. Men kan du si noe om temperatur, altså hvis denne utslippskurven fortsetter, hvor masse vil temperaturen stige med da, si, mot slutten av dette århundret? Det vi er på vei mot nå, det er det som vi har kallet for business as usual. Det er at det skjer veldig lite med de globale utslippene. De fortsetter å stige. Og da er vi nok nærmere 4 graders oppvarming enn vi er nærmere 2 graders oppvarming. Så en plass mellom 3,5-4 grader er det som vi stevner mot i dag. Og jeg kan også legge til at selv om alle land skal følge opp sine Paris-forpliktelser, så er vi fortsatt ikke under 2 grader, vi er på 3,5 grad. Så målet, det er altså i Paris-avtalen, det er å holde oss godt under 2 grader, som det heter, og på sikt ned mot 1,5 grader. Hvis vi skal klare det, hvor masse olje og gass er det da plass til i en sånn utviklingsbane? Ja. Jeg skal bruke litt tid på det spørsmålet, eller det svaret, og bare veldig fort, det som ligger til grunn for eksempel Parisavtalen, det er det såkalte karbonbudsjettet, og det er hvor mye karbon kan vi forbrenne, eller hvor mye CO2 kan vi slippe ut i atmosfæren, og allikevel klare å holde temperaturen under disse 1,5-gradersgrenser eller 2-gradersgrenser. Og jeg skal bare vise 1,5 grad.
Og det som forskerne da kom fram til er at vi har kunnet forbrent, eller vi vil kunne forbrenne ca. 2800 milliard tonn med CO2 ut i atmosfæren. Og det er et enormt stort tall. Men det som er de ubehagelige nyheterne, det er at en veldig stor del av det, altså ca. 2300 milliarder tonn, er allerede slept ut i atmosfæren, allerede forbrent. Så vi har veldig lite igjen. Og det som da en har sett på, det er hvor mye, altså hvordan kan vi klare å holde utslippene under disse 500 milliarder tonn, ifra i dag og ut i evigheten. Og med dagens utslipp så har vi bare 10-12 år før vi passerer 1,5 grad. Altså, Kikki sa 2030, men vi har bare 10-12 år med dagens utslipp, så kan vi bare glemme 1,5-gradersmålet for godt. Og så har vi en rekke rapporter, for eksempel World Energy Outlook, den kom i forrige veka. De har sett på hva må til for å nå disse målene. Og jeg skal bare forklare den øverste figuren, for den er nok så illustrativ. Dere ser ikke tallene, men her er CO2-utslippene. På andre aksen her er energiforbruket i verden, eller energidemand, altså hvor mye vi trenger. Her viser CO2-utslipp og energiforbruket i 1990, og størrelsen her, det er størrelsen på verdensøkonomien. Her ligger vi i dag, altså fantastisk utvikling i økonomi, veldig mye større verdensøkonomi. Det har medført veldig mye større utslipp, og vi har større energiforbruk. Og dersom vi stevner frem med dagens politikk, så er vi her oppe i 2040. Altså CO2-utslippene har øket dramatisk, samtidig som verdensøkonomien har øket. Hvis en tar inn alle såkalte commitments, alt som alle land har sagt at de skal gjøre, så er vi her, fortsatt øket utslipp i 2040. Mens for en bærekraftig verden så skal vi være her borte. Så jeg tror det illustrerer litt den enorme forandringen vi må ha i verdensøkonomien. Vi skal ikke lenger bevege oss mot større utslipp. Vi skal gå dramatisk reduksjon i utslipp. Og så har de sett litt på hvordan kan vi nå disse målene, og det er altså med dagens politikk, litt sånn merkelig rekkefølge, dagens politikk, her er med det som alle har forpliktet seg, og da begynner utslippene å flate ut. Mens i en bærekraftig verden så må utslippene veldig raskt gå ned. Så bare forskjell her da, sant? I 2018 så er det overkant av 30 milliarder tonn CO2 ja. I året man ser ut. Det er bare for energidelen, det har en del i tillegg da. Ja. Så er vi på vei da mot 42, mens vi skal ned på 15. Ja, så du kan si at vi må dramatisk vekk fra den kursen som verden er på i dag. Og så kan jeg bare si hele også, det kommer neste foredrag blir litt akkurat om den fordelingen, men her viser de for eksempel kull, olje og gass. Og det som alle scenariene egentlig legger opp til, det er at kull vil gå veldig raskt ned, olje og gass vil gå senere ned. Jeg skal komme litt tilbake til risiko og konsekvenser. Ja, for bare spørsmål. For en ting som du ofte hører i debatten. Senest i forrige uke så hadde Freiberg, også olje- og energiministeren, et innlegg på i Sysla, hvor han skrev at vi trenger fossile ressurser i mange tider til. Hvordan kan... Når du ser på en måte den dramatiske skiftet her, hvordan kan man da si at selv om man oppfyller Paris-målet, klimamålene, så vil det være rom for masse olje og gass i 10 år til? Hvordan kan man si noe sånt og vise til forskningen? Ja, så det som en da viser til, det er den 1,5-gradersrapporten. Og jeg skal bare si at alle oljeselskaper har egentlig den type outlook, og de ser på hvor mye det er rom for. Men jeg skal bare si litt ifra 1,5-gradersrapporten, at det er veldig viktig, og jeg tror det også er veldig underkommunisert. For det er i Paris, nei, i 1,5-gradersrapporten, så har han sett på ulike måter... Dette er FNs klimapanel. FNs klimapanel, ja. Det er den 1,5-gradersrapporten som kom i oktober i fjor. De har sett på ulike måter en kan nå det 1,5-gradersmålet på. Og så er det som jeg har kalt for den trygge vei her, det er at den holder utslippene så lavt at vi aldri overstiger 1,5 grad. Og så har de sett på en rekke scenarier der en passerer 1,5 grad, og så begynner han å trekke CO2 ut av atmosfæren, som Kikki var inne på, og så klarer han å få temperaturen ned igjen mot 1,5 grad. Og det blir kalt for såkalt overshoot-scenario. Jeg skal bare vise hva som ligger i disse her to ulike måtene å nå 1,5 grader på. Og det første, den trygge veien, den er basert på en veldig rask reduksjon, så det som dere ser her nå, det er utslipp fra fossil energi og industri, og så er det utslipp fra arealbruk, altså det er veldig stor grad avskoging her, og det er landbruk. Og det som
Jeg har tatt vekk alle aksene. Vi har ca. 40 milliarder tonn. Innen 2050 omtrent så skal vi på null, og så skal vi til med litt negativ utslipp. Og bare for det scenariet her, det som må til her er at vi må til med en mer bioenergi, og vi må til med veldig mye mer skogplanting. Altså vi skal gå ifra netto utslipp ifra arealbruk, og vi skal bli netto CO2-opptak. Så vi skal ha mer skog, mer bioenergi, og arealene på landjordet de er jo uendret, og det vil si at vi må ha mindre av noe, og det må ha veldig mye mindre av det her, det er beiteland. Og jeg tok gjentatt vekk aksene, men bare for å gi skalaen her, så hele arealet til Europa, det ligger omtrent her. Så omtrent arealet til Europa, så mye mer skal vi ha med skogplanting, og det er det scenariet her som er Den trygge vei, altså lavenergiscenariet. Og så kan vi se på det andre, det er overskuddscenariet. Og det er to grunner til det risiko med overskudd. Det ene er det som Kikki sa med alle tipping points, altså vi passerer, jo høyere temperaturen går, jo mer sånne uheldige tilbakekoblinger kan komme inn, og jo mer risiko er det for såkalt farlige, raske klimaendringer, altså tipping, vendepunkt eller vippepunkt. Men det er det scenariet som Karl-Erik Schjøtt-Pedersen for eksempel snakker om, når han sier det rom for betydelig mengde olje og gass i 2050. Det er det i det scenariet her, men så skal vi til med negative utslipp. Og hvis dere husker at vi i dag har 40 milliarder tonn CO2 per år slept ut, så skal vi her ha nesten 20 milliarder tonn i opptak. Altså vi skal ta 20 milliarder tonn i året ut av atmosfæren. Og 20 milliarder tonn CO2, det er nok så mye. Og bare for å sammenlikne, vi skal jo i gang med et kjempedigert prosjekt som heter Northern Light, sannsynligvis, der den skal fange CO2 ifra avfallsforbrenningsanlegget på Klemensrud, og vi skal fange CO2 ifra Norsheim-fabrikken Brevik, ja. Og de, begge de to de er på ca. 400 000 tonn. Så det vi snakker om her, det er altså ca. 20 000 ganger dagens Northern Light-prosjekt er det vi skal til med her i mot slutten av dette århundre. Og bare igjen for å ta de skalaen her, vi må til med veldig store areal, skal vi til med bioenergi og karbonfangst og lagring, så det her er bioenergi med CCS. Vi skal til med veldige skogplantingsområder. Vi vil få mindre areal til å produsere mat, korn og grønt, og vi vil få veldig mye mindre areal til beiteland. Og igjen skalaen her, her er Europa. Så nå snakker vi altså om 1,5 grads Europas areal skal til å båndlegges for bioenergi med 100% karbonfangst og lagring. Bare forestiller jeg skalaen her, altså det er 20 000 ganger dagens Northern Light-prosjekt, eller det som er foreslått, og så skal vi med skogplanting. Så det gir litt sånn dimensjon på de utfordringene, det er dimensjon på den arven som altså dagens ungdommer skal til med når de blir gamle. Det er den skalaen vi snakker om her. Så de arealkonfliktene vi i dag ser med det være vindkraft eller andre ting, det er på en måte peanuts? Det er musepiss i havet, for å si det sånn. Når du tenker på de arealene her som skal endres på for å få til den mengden med karbonfangst og lagring og den mengden skogplanting. Men finnes de til arealene der? Nei, altså arealene er jo ikke tilgjengelig i dag, så det vil si at vi, jeg vet ikke hvor mange kjøttfrie julemiddager til å tilsvare, men det er klart vi skal vekk fra beiteland og vekk fra dyreproduksjon, og vi skal øve på skog og bioenergi med karbonfangst og lagring. Ja. Så vi får mindre areal til mat, og vi får veldig mye mindre areal til kjøttproduksjon. Altså mindre areal til korn og grønt, og veldig mye mindre til kjøttproduksjon. Er det andre teknologier her enn skog og bioenergi som kan ta utslippene i minus, eller som går for negative utslipp? Det er ingen teknologier som i dag har i nærheten av en sånn målestokk, men det finnes en del sånn kunstige metoder for å ta CO2 ut av atmosfæren, og det finnes, altså en annen ting her med bioenergi, det er jo å produsere pellets og på en måte å lage kull, altså det er jo dytter biomasse ned i bakken. Vil du si at det er en realistisk, den usikre vei? Jeg vil si at det er en grunn til jeg kalte for den trygge vei og den usikre vei, og jeg vil si at dette her blir veldig fort en sovepute. Vi klarer å få til et eller annet om 50 år eller 100 år som fikser klimaet. Så jeg vil si at nei, jeg tror ikke det er realistisk. Altså, i dag er vi 7,5 milliarder mennesker på jorda, og i 2050 så er vi rundt 9 milliarder. Kanskje bortimot 10 mot litt senere. Og det er klart, verden som samtidig skal ha mer energi enn verden som samtidig skal ha mer mat, det er veldig vanskelig å se for seg at dette er realistisk. Men Tore, så er det en del andre argument som man ofte hører i den norske debatten, og det er
Men det er bedre tross alt, når verden skal bruke olje og gass, at den, de ressursene kommer fra Norge, som både et demokratisk regime, og hvor ressursene produseres med mindre utslipp enn en del andre land. Ja, altså det, i en ideell verden så er det klart at det er de som produserer olje med minst fotavtrykk, det er de som bør produsere olje. Men nå er det vel sånn at verden er ikke ideell, det tror jeg de fleste kan være enige om. Og det er klart, USA de har jo øket ekstremt sin produksjon av skifergass med veldig høy utslipp. Og det er ikke sånn at de reduserer sin produksjon for det at Equinor produserer med lavere utslipp. Og det er heller ikke sånn at Saudi-Arabia vil kutte ut sin oljeproduksjon for det at de har høyere utslipp enn det Norge har. Så det er veldig lett at selv om man produserer på en miljøvennlig måte, eller med minst mulig utslipp, så er det veldig lett at det kommer i tillegg til alle andre ting. Og så er det jo selvsagt den store tingen, det er jo det at det er jo ikke produksjon som står for utslippene, det er jo forbrenningen eller forbruket. Sånn at ideell verden så er det rett, men i en praktisk verden og sånn som verden fungerer, så er det ikke rett. Så jeg vet ikke om det var svar på spørsmålet ditt. Altså, et annet argument også er jo at utslippene fra produksjon er allerede håndtert, fordi at man er en del av et europeisk kvotesystem. Ja. Så når du da, håper jeg, uansett hva vi gjør, så vil på en måte utslippene i samlet kvotesystemet, de vil gå ned. Ja, så problemet med sånn som EU sitt kvotemarked har fungert frem til i dag, er jo at det har vært så veldig mye overskuddskvoter, altså kvoteprisene har vært alt for lav, og det har vært overskuddskvoter, sånn at hvis ett land har redusert sine utslipp, så har de kunnet selge kvoter, og det er på en måte, da er det ett fett for klimaet. Men det som vil skje nå, og det som kommer til å skje fremme nå, det er at en vil begynne å ta vekk overskuddskvotene, så det blir færre og færre kvoter slåst om, og da er det sånn at dersom Norge klarer å kutte sine utslipp, så ikke det, vil ikke det gi billige kvoter til andre. De kvoterne vil bli tatt ut av systemet. Sånn som kvotemarkedet vil fungere fremme med nå, så er det helt klart at jo flere land som klarer å kutte sine utslipp, for eksempel om det er kullkraft som forsvinner i England eller Tyskland, så er det netto et gode for klimaet. Hvis du som klimaforsker, du er direktør for Bjerknes Senter for klimaforskning, dere bidrar med masse kunnskap inn i disse FN-rapportene. Hvis du som på en måte fagperson skal den gi en vurdering av norsk petroleumspolitikk? Jeg sier alltid, jeg er veldig glad for at jeg ikke er politiker, men det er klart, når en ser disse kurvene her, og en vet at verden skal gå mot netto null utslipp så raskt som mulig, og en ser risikoen med fortsatt høye utslipp fra fossil energi, eller industri i 2050, så er det klart at det å bygge ut, for eksempel, altså det å lete etter nye olje- og gassressurser, og det å bygge ut med tanke på at ting skal produsere i 50 år fremover, sånn som Johan Sverdrup, det tenker jeg er at det er rett og slett ikke i tråd med dagens kunnskap. Så jeg vil vel tenke det at vi har allerede stor produksjon av olje og gass i Norge. Vi har produksjon med lave utslipp i produksjonsfasen, og det vil vi nok fortsette med i en del 10 år fremover. Men jeg vil ikke ha satset pengene mine. Altså hvis noen, jeg vet ikke hvor mange her i salen som vil ha satset pengene sine på å lete etter olje og gass nord i Barentshavet, for eksempel, med tanke på at kanskje det kom penger inn i 2070. Jeg vil ikke gjort det med mine penger. Men det er jo sånn. Du vil det, flott. Men det er jo sånn staten nå gjør. Altså Norge sponsor jo nå leteaktivitet med 78%. Så det er jo sånn våre skattepenger blir brukt i dag, og jeg tenker at jeg vil ikke ha hatt en sånn politikk hvis jeg skulle styrt. Så det er min personlige mening. Men som klimaforsker mener at det er, er det uforenlig å på en måte investere i ny oljeproduksjon med det som er klimakunnskapen som du har presentert her? Igjen så er det sånn at hvis du kan argumentere for at det at du, eller Norge, produserer med lave utslipp, og hvis det fører til at andre land vil kutte sine produksjoner med høyere utslipp, så er det på en måte korrekt. Men sånn vil det ikke fungere, så jeg vil si ja, det er uforenlig. Ja. Denne våren her så blir jo mest sannsynlig den største politiske diskusjonen, det blir jo om Barentshavet Nord. Nordlige Barentshavet med kanskje langt fra infrastruktur og lengst ledetid, altså fra du eventuelt finner til du kan få ressursene på markedet. Hva vil være ditt råd til regjeringen hvis de skal på en måte følge klimaforskerens? Ja, altså, jeg har vel sagt allerede at jeg vil ikke satse mine sparepenger på et sånt prosjekt, og det betyr vel også at mitt råd til politikerne vil være at jeg tror det er feil.
både innenfor klimaperspektiv, innenfor et finansperspektiv og innenfor et miljøperspektiv, så tenker jeg det vil være feil bruk av ressurser. Det vil være feil i forhold til klima og FN sitt, eller innenfor Parisavtalen. Så mitt råd vil være absolutt at nordlige Barentshav, det bør ligge i fred for oljeaktivitet. Av hensyn til klima? Av hensyn til klima, men også av hensyn til risiko med finans og så videre. Så jeg tror det er en, dårlig, det er en veldig dårlig investering, sånn som jeg ser det. Ja. Tor Furuvik, tusen takk. Godt. Kan du bare stå litt grann til? Ja. Det er jo ikke så veldig ofte at forskere er ferdige før tida, men det var du nå, og det ga meg anledning til å stille deg et spørsmål, for jeg vil gjerne ha forklart denne en gang til, inn med T-skjei-prinsippet. Det her betyr, det betyr at man må trekke CO2 ut av atmosfæren. Og i dag forsker man, så vidt jeg skjønner, på en 7-8 forskjellige metoder å gjøre det på. Det ene er jo da bioenergi, mer skog, og det andre er jo da å plassere store instrumenter rundt om på kloden som suger CO2 ut av atmosfæren. Skulle hatt med et bilde av de, for de forsker på det i Schweiz, og de forsker på dette i Kanada. Og det er jo veldig stygge og dyre instrumenter, holdt jeg på å si. Men jeg har jo da 4 sønner, og de er jo pensjonister sånn i 2070-2080 da. Da er det de må betale for dette her. Altså de må betale for at man holder på med fossil energi lenger enn man vet at man bør. Så da er det de som tar den regningen der, på bekostning av velferdsting og mye annet, ikke sant? Ja, nettopp. Skal bare gå tilbake igjen. Nei, her var det jo enda mye mer skøy, skal vi se. Det var den... det var den som du kalte litt tryggere. Ja, og det er den der man kutter det. Olje, gass og kull mye før. Ja, så det blir i FNs klimapanel så blir det kalt for et lav, altså det er det lav energi. Ja. Low energy demand scenario, så det vil si at vi klarer oss med mye mindre energi enn det vi har i dag, altså veldig rask reduksjon i energiforbruket, og en veldig rask overgang på elektrisitet, som er en veldig bra ting sånn energimessig. Og her er det ikke rom for noe nyttig fossilt. Nei, så her ser du rett og slett at innen 2050 så skal, altså her den går til 2100, så innen 2050 så skal... Null. Vi har fortsatt en bitteliten del, for det, vi får aldri vekk alt sammen. Det vil alltid være litt utslipp i forbindelse med industriprosesser. Altså, det er ikke alt vi klarer å fange. Sånn at, og det vil si at vi må fortsatt ha en ekstrem stor skogplantingsaktivitet for å klare å gå ifra netto utslipp til netto opptak. Men det er på en måte veldig mye mer håndterlig enn den andre scenariet. Ja. Så selv med ingen nye fossile prosjekter, så vil mine 4 sønner og sønnene og døtrene til dere andre også måtte betale her da. Så man har allerede spist seg inn på en måte levestandarden til de som kommer etter oss og de som er pensjonister i 2020. Ja, og det er de politiske beslutningene som blir gjort i dag som forteller hvor alvorlig den arven vi gir til de neste par generasjonene gjelder å ta CO2 ut av atmosfæren. Men dette er en veldig vanskelig diskusjon i Norge, synes jeg, fordi man hører hele tiden at ja, men FNs klimapanel sier at selv med det og det scenariet så kan man gjøre det og det. Men det man glemmer da er den lille skriften som står nederst på forsikringsarket. Hva koster det? Den er det ingen som snakker om, og den synes jeg kanskje at man skulle bli flinkere til å konfrontere politikerne med. Jo, du kan begynne med nye fossile prosjekter, men kostnaden for barna dine, den siste setningen der, den kan man bli flinkere til å diskutere. Ja, så det, også er det som sagt det som, Kikki så vidt nevnte, altså det å gå over 1,5 grad, det, allerede her får vi jo kostnadene på enda mer ekstremvær fare for disse raske vippepunktene. For eksempel dør korallrevene ut, så vil ikke de komme tilbake igjen om vi klarer å komme ned her. Så en kan få en del sånne, sette i gang en del effekter eller prosesser som ikke er reversible, som sier. Altså en taper du en art, så får du ikke den tilbake igjen om du kommer ned igjen på 1,5 grad. Så det er en rekke sånn farlige konsekvenser av å bevege seg opp her og så forsøke å komme seg ned igjen. I tillegg til alle kostnaderne selvsagt med å ta CO2 ut av atmosfæren. Ja. Så det er, konkludere da, det sies mye i politikken i dag som rett og slett fortjener en forklaring. Så da er det jo veldig kjekt at man har folk som kan forklare det. Så takk skal du ha, Tore. Er det noe mer du vil ha sagt, eller... Nei, det er som jeg sagt, bare ta igjen, det er ikke lett å være politiker, men det en ser nå, altså en ser en veldig endring i den politiske diskursen i Norge, for det som var tabu for et år siden, og det er jo ikke det lenger, altså nå er det folk, sentrale posisjoner, både i Arbeiderpartiet og Høyre, vi ser ungdomspartiene, til og med ungdomspartiet Høyre nå, de har jo gått inn for å verne nordlige Barentshav, så det skjer en veldig endring i diskusjonen i Norge også, så jeg tror at i løpet av de neste årene så vil vi se en nok så fundamental
endring også når det gjelder for eksempel oljeskatteregimet. Men det gjenstår å se, men med diskusjonen er i alle fall i gang. Men da kunne man i hvert fall prøve å mane til nok så mye raushet med de som i partiene som slipper ut prøveballonger. For det å være i et parti og slippe ut en prøveballong med å si at kanskje tiden er inne til å diskutere det og det, da står det en haug med gribber klare til å arrestere det. Så kanskje da en oppfordring kunne være at man skal tåle litt av politikere som tør å tenke litt annerledes enn bare det som har vært. Tusen takk, Tore. Flott. Ja. Flott. Så er det jo da et spørsmål som melder seg stadig ofte, det om det har noen betydning at Norge går foran og begrenser sin egen oljeproduksjon. Det var Tore litt inne på, men det er flere forskjellige meninger om det. Og senest i VG for noen dager siden så sa tidligere olje- og energiminister Terje Søviknes følgende. Dersom vi stenger den norske sokkelen, vil produksjonen bli erstattet av andre land, for eksempel Venezuela, Russland og Saudi-Arabia vil øke sin oljeproduksjon. Nå er det jo ingen seriøse partier i Norge som vil stenge oljeproduksjonen her og nå, men det har kommet flere nyanserte og interessante innspill som utfordrer synet på at andre automatisk vil overta oljeproduksjonen hvis man lar noe ligge i bakken i Norge. Og Taran Fehn, du kan komme opp. Du er jo da forsker ved Statistisk sentralbyrå. Og sammen med 9 andre ledende samfunnsøkonomer i Norge så har dere samarbeidet om følgende tema. Kan det å begrense utvinningen av olje, kull og gass bidra til å nå målene i Parisavtalen? Og hva slags rolle kan Norge ta i denne begrensningen? Og du kan egentlig bare fortelle om de to sakene dere har jobbet med der, og vær så god. Tusen takk for at jeg har fått komme hit og legge disse frem. Så temaet mitt er altså utvinningspolitikk og Parisavtalen. Er det slik at om vi begrenser utvinningen av olje, kull og gass, så kan det bidra til Parismålene og hva slags rolle Norge kan ta? Og bakgrunnen for dette er jo det som de andre to foran meg har snakket ganske mye om. Fossile brensler i en mindre enn 2-graders verden må begrenses drastisk. Det viser IPCC i sin forrige rapport fra 2014 og i Halvannen-rapporten fra 2018. Og jeg skal illustrere det på en litt annen måte enn det som er gjort til nå, hvor jeg fokuserer på fossile brensler og CO2-en som er i de fossile brenslene. Så dette er altså budsjettet vi har for fossile brensler målt i CO2. Dette er en studie som har vært gjort av McLeod & Ekins i 2015, basert på IPCC sitt klimabudsjett, karbonbudsjett, hvor de har fordelt karbonbudsjettet på olje, kull og gass ut fra lønnsomhetskriterier. Og dette er for å få til med en 50% sannsynlighet for å nå 2-gradersmålet. Så vi er langt fra 1,5-gradersmålet. Og så har jeg noen grå søyler her, og det er det som ligger av CO2 i allerede utviklede ressurser, reserver. Og med allerede utviklede så inkluderer det også en del prosjekter som er planlagt og vedtatt. Men det er også det vi har investert mye i allerede. Og vi ser at det er ressurser av samme størrelsesorden som det vi har muligheter til å slippe ut i et 2-graders scenario. Og her er de gule som er 1,5-graders scenario. Og da har vi heller ikke mulighet til å slippe ut det vi allerede har utviklet. Og det er jo ressurser hvor vi allerede har puttet mye kostnader inn, og det å ta det ut nå er ganske billig. Så det er nok så illusorisk at vi skal klare å ikke ta ut det vi allerede har bygd ut. Her trenger vi jo veldig mye negative utslipp, som Tore snakket om. Så har vi fått en Parisavtale som ikke strekker til for å få til dette. Parisavtalen er basert på at man skal redusere etterspørselen etter fossile brensler. Og ideen her er at jo mer bindende denne avtalen blir, og jo mer den strammes til over tid, og jo flere land som aktivt går inn og justerer sin etterspørsel,
Jo mindre etterspørsel er det jo som rettes mot utvinningssektoren, slik at tilbudet må justere seg etter hvert. Men vi ser at Parisavtalen har altfor små kutt. Summen av alle løftene fra landene er altfor små til at dette skal kunne påvirke tilbudet i noe særlig grad. IPCC rapporterer at for perioden 2010-2030 så må verden kutte klimagassene med 20% hvis vi skal nå 2-gradersmålet, og 45% hvis vi skal nå 1,5-gradersmålet. Og det er noen veldig ambisiøse land, Norge er blant dem, som har gått inn for en 30% reduksjon, og kanskje øker det enda mer. Men til sammen så vil alle løftene øke klimautslippene med 8% i denne perioden. Og det var med USA inne, nå er USA gått ut. Så vi er ikke på sporet. Parisavtalen har heller ikke så bindende løfter, og det har betydning i denne sammenhengen. Fordi hvis alle hadde hatt bindende løfter, så hadde vi jo kunnet vite akkurat hvor mye utslipp vi får. Og da vil ikke det å gjøre noen tiltak fra tilbudssiden ha noen tilleggseffekt. Men løftene er ikke bindende. Det er veldig mange land som ikke har noen høyere ambisjoner enn det de uansett vil slippe ut. Og målene er ofte usikre, og de er vage formulert, betinget på en del ting. Noen teknologier som skal komme, noen finansiering landene håper på. Og USA har som nevnt trukket seg ut, som har stor betydning for summen av utslippsreduksjonene vi får. Det mangler også overvåkingsrutiner, og det mangler ikke minst håndhevelsesmekanismer og straffemekanismer hvis man ikke holder seg til målene sine. Og så har vi fortsatt bare løfter fram til 2025 og til 2030. Vi vet ikke hva som skjer etter det. Så her er det veldig mye usikkerhet og lite bindende løfter. Så Parisavtalen, som er så usikker og uforpliktende, gir jo liten troverdighet, og det gir et tilleggsproblem for oss, fordi det gjør at vi får en selvforsterkende negativ sirkel. Jo større usikkerhet, jo mer fortsetter vi å investere i fossile brensler, og for lite investerer vi i karbonfritt, slik at etterspørselen holdes oppe, fordi vi holder oss på den stien, eller den stien hvor vi er avhengig av fossile brensler. Så derfor har vi spurt oss selv. Er det en idé å regulere tilbudssiden i tillegg til alle disse tiltakene vi gjør på etterspørselssiden? Vil det kunne forsterke klimapolitikken? Og det å regulere på tilbudssiden kaller vi for tilbudssidepolitikk. Det er altså å begrense utslippene ved hjelp av politikk rettet direkte mot utvikling og leting og utvinning av fossile brensler. Det kommer ikke til å virke hvis alle land har bindende mål, som jeg indikerte i stad. Da vet vi hva slags utslipp vi får. Da hjelper det ikke å gjøre noe i tillegg. Hvis vi starter på scratch, så kunne vi like godt ha hatt en tilbudssideavtale. Vi bestemte oss for en etterspørselssideavtale. Vi kunne like godt hatt en tilbudssideavtale. Det gitt oss akkurat de samme utslippsreduksjonene til akkurat samme pris. Det hadde blitt en annen fordeling av kostnadene knyttet til det. Da hadde holdt med en avtale. Men som sagt, Parisavtalen har ikke bindende utslippsmål. Og da ville normalt virke og kutte både fra tilbuds- og etterspørselssiden. Så er det noen grunn til å tenke slik. Det har vi da 9 forfattere, økonomer, professorer fra Norge skrevet om i en artikkel i Science nettopp. Og vi legger der fram 4 økonomiske argumenter for å supplere Parisavtalen med en tilbudssideavtale. Det
Det første argumentet er at det vil vi, da vil vi klare å forsterke effekten av Parisavtalen. Fordi hvis ikke alle har bindende mål, og bare noen gjør drastiske reduksjoner, så får vi det som heter karbonlekkasje. Altså da vil mye av utslippene bare poppe opp i et annet land, et annet sted. Det vil stimulere investeringer i grønne teknologier, argumenterer vi for. Det vil kunne være en forsikring i tilfelle Parisavtalen, etterspørselssideavtalen, mislykkes. Og det vil gjøre klimapolitikk mer akseptabel for land som produserer fossile brensler. Det høres kanskje litt overraskende ut. Men nå skal jeg gå gjennom alle de fire argumentene. Og den første er den mest tekniske. Mange har sikkert hatt litt økonomi på skolen og husker dette markedskrysset, hvor vi har etterspørsel og tilbudskurver som krysser hverandre der hvor markedsløsningen blir. Og dette her er altså fossile brensler målt som CO2. Og dette her er da prisen på fossile brensler. Dette er utgangsposisjonen, kan vi tenke oss. Og så gjør Norge eller en koalisjon av land tilbudssidepolitikk. Og, etterspørselspolitikk, Parisavtalepolitikk. Det betyr at vi kutter utslippene til hit. Men i den nye likevekten så vil mye av dette lekke karbonlekkasje. Så vi får bare denne lille effekten av de tiltakene som gjøres i landene som har mål i Parisavtalen. Så kan vi tenke oss at vi gjør tilbudssidepolitikk på toppen av dette. Da reduserer vi tilbudet vårt innover. Og dermed så ser vi at da kan vi få et nytt tilpasningspunkt hvor vi ikke får denne lekkasjen. Så det motvirker lekkasjen fra etterspørselssiden. Og det betyr at Parisavtalen blir mer effektiv. Det at vi, og noe av det som skjer da, skal vi se, det er jo at prisen øker. Og det at prisen øker på fossile brensler, det betyr at det stimulerer til investeringer også i grønne teknologier. Det vil bli mer lønnsomt å fremforske alternative energiteknologier og nye måter å produsere og konsumere på. Så det er et annet argument som henger sammen med, det, med at prisen øker. Og da kan vi få en god sirkel, for da blir det jo lettere å drive med streng klimapolitikk. Et tredje argument er at det kan virke som en forsikring hvis Parisavtalen mislykkes, og det er det jo mange som frykter. Det er stor usikkerhet, og da kan vi forsikre oss på den måten at vi tar en kostnad ved å avse noe profitt fra de fossile brenslene som vi utvinner, for å sikre at da blir det i det minste noe som blir gjort hvis Parisavtalen faller sammen. Så har vi i hvert fall kuttet noe fra tilbudssiden. Men hva hvis Parisavtalen lykkes? Da er jo dette bare forgjeves. Tar vi på oss masse kostnader uten grunn? Og ja, da er det forgjeves, men det koster ikke noe særlig, fordi ressursene ville jo ha blitt liggende uansett hvis Parisavtalen, når Parisavtalen oppnår det den skal. Men hvis det ikke var ventet, så får vi i tillegg en ekstra fordel ved at vi, det vil kunne motvirke at vi overinvesterer i det som uansett skal bli liggende. Så vi unngår det som heter stranded assets. Og så kan det jo også virke til å signalisere at disse landene her, som driver med tilbudssidepolitikk, de tror faktisk på Parisavtalen, og det lønner seg ikke for dem å bygge ut disse ressursene. Så det er en signaleffekt som vi også kan håpe. Nei. Signaleffekt som vi også kan håpe gir effekter utover akkurat hva denne koalisjonen gjør.
Og så det siste argumentet, at det kan gjøre klimapolitikken mer akseptabel for produsenter. Kan det det? Produsentlandene er jo bremseklosser i Paris-forhandlingene. Og det er ganske opplagt, fordi Paris-avtalen regulerer etterspørselen etter deres varer, og markedsprisen faller på deres produkter. Mens tilbudssidepolitikk virker motsatt. Det virker til å øke prisene. Vi kjenner jo til OPEC. De jobber jo akkurat sånn, fordi det øker prisene. Så begrenser de sin produksjon. Så det å introdusere tilbudssidepolitikk som et nytt element i forhandlinger internasjonalt, argumenterer vi for at det kan gi litt sånn ny dynamikk i forhandlingene, nye fordelinger og kanskje nye deltakere med i spillet. Og det er også tapere, selvfølgelig. Importører er jo, de fattige landene er jo i stor grad importører av fossile brensler. Så her må vi da tenke gjennom hva som egentlig er alternativet til disse landene. Er det enda alvorligere klimaødeleggelser? Uansett så må det nye omfordelingsmekanismer på plass. Men vi sier at dette kan kanskje være verdt et forsøk, at det gir en ny dynamikk. Så da, hva slags rolle kan Norge spille? Forskning viser seg at det normalt lønner seg for klimavillige land, hvis vi kan kalle Norge og andre ambisiøse land for det, å fordele klimapolitikken på både etterspørsels- og tilbudspolitikk. Og det gjelder selv om Norge er et lite land, selv om bare Norge gjør dette, så er klimapolitikken til Norge uansett liten. Uansett vil det lønne seg for dem å fordele det på begge typer politikk. Og jeg skal prøve å forklare hvorfor. Det gjelder hvis kuttet i vårt tilbud gir kutt i global produksjon. Og det er jo et essensielt spørsmål. Og det gjelder hvis kuttet i tilbudet er billigere enn å oppnå det samme kuttet gjennom økte etterspørselskutt. Så det er to viktige premisser som vi må undersøke om gjelder. Og det har vi gjort i en analyse av norsk kutt i oljeproduksjonen. Og dette er konklusjonen. Gjennom oljemarkedet, først så kutter vi dette ene enheten, kan vi si, med tilbud med oljeproduksjon. Da unngår vi i første instans CO2-innholdet i det fatet med olje. Og vi unngår også at vi får utslipp fra ekstraksjonen av den oljen, det som vi får i Norge og i de norske budsjettene. Så vil det lekke i oljemarkedet. Og med de anslagene som finnes på hvordan oljemarkedet fungerer, så finner vi at lekkasjen der blir omtrent halvparten av det som vi har kuttet i Norge. Så kommer det jo også mer utslipp der hvor det vil øke produksjon i andre land. Og den er større enn det vi sparte i Norge. Det er større utslipp knyttet til global andre lands utslipp, stort sett. Det er stor variasjon. Dette er et snitt. Så vil det også komme lekkasje fordi man vil begynne å bruke mer kull og mer gass, som også har utslipp. Så til sammen så beregner vi at omtrent en tredel av det vi først sparer av utslipp, vil fortsatt bli spart av utslipp. Så må vi også vite om dette er noe billigere enn å gjøre det gjennom etterspørselssidetiltak. Kostnaden av å gjøre dette, kan vi jo for enkelt si, er den profitten vi avstår fra. Og her har vi brukt framskrivninger for 2020. Dette er en studie som går litt tilbake i tid. Og da brukte vi feltinformasjon. Da prøvde vi å finne de relativt sett dyre feltene, for det er klart at det er de som er mest lønnsomme å legge ned. Og vi antok en oljepris på $80 fatet. Og dette er den kostnadskurven, marginalkostnadskurven for å gjøre tilbudssidekutt som vi beregnet.
den er da omregnet til hvor mye utslipp vi sparer i globalt. Og det vi ser er at de første tiltakene her er jo veldig billige. Det er litt sånn opplagt hvis du greier å finne de marginale feltene der profitten er sånn omtrent null, så blir det billig å kutte der. Og så øker jo prisen etter hvert. Hvor mye som er optimalt vil det avhenge av hvor mye vi ønsker å slippe å kutte, og hva som blir kostnadene for alternativene som er på etterspørselssiden. Så her har vi slått dette sammen. Dette er den samme tilbudskurven som jeg viste dere i sted, eller marginalkostnadskurven for tilbudssidetiltak. Har bare speilventen for å forvirre dere litt. Og det er fordi jeg ønsket å få en etterspørselskurve også inn i dette diagrammet. Og der hvor de møter hverandre. Her har vi satt at 5 millioner tonn skal være målet. Da. 5 millioner tonn redusert i verden. Det er omtrent det som vi hadde i klimaforliket for 2020. Optimum er der hvor de krysser hverandre, og vi ser at 2/3 av tiltakene som Norge gjør bør være tilbudssidetiltak, ifølge disse beregningene. Det er det som gjør kostnadene lavest mulig for Norge for å oppnå sine globale utslippsmål. Og vi ser at sånn som Norge hittil har satset på bare et etterspørselstiltak, så vil vi komme opp i omtrent dobbelt så høy kostnad. Så når vi skal svare på hva slags rolle Norge kan ta, for det første så har vi den effekten at forskning viser seg at det lønner seg for klimavennlige land å fordele klimapolitikken på begge typer tiltak. Og i tillegg, hvis vi greide å få med oss flere, så vil vi få en viss økning i prisene som ga økt pris på vårt produkt, som også vil gi oss en økning i velferd og inntekter. Norge, som da både er ambisiøs og er en stor produsent, nettoprodusent, vil kunne være en kandidat for å ta et sånt initiativ. Ja. Det er bare denne igjen nå, og så konklusjonene. Er en slik koalisjon realistisk? Det er jo et veldig stort spørsmål. Det har ikke vært gjort den type initiativ. Det er mange land som verner områder her og der. Så hvis disse hadde gått sammen og sagt vi ønsker å koordinere oss, OPEC vil også være en vinner i dette. Kanskje til og med de kunne være med på dette. Det er selvfølgelig like vanskelig på denne siden av klimapolitikken som på den vanlige etterspørselssiden. Det med at det er alltid lønnsomt å la være å gjøre noe, heller være gratis passasjer. Det er en fordel med tilbudssiden at det er færre aktører som skal koordineres. Men her trengs det veldig mye mer forskning om hva som er robuste koalisjoner, hva slags omfordelinger som trengs, og hva som er politisk mulig, juridisk mulig. Det kan man trygt kalle konsentrert kunnskap, og veldig interessant å få dette inn i diskusjonen i Norge nå. Så det er et vesentlig bidrag som vi kommer til å høre mye om fremover, tror jeg. Og vi hadde jo en klimafrokost i Oslo forleden, det som vi kalte «Hvordan avrunder vi oljealderen med stil?». Og da var det Knut Anton Mork, som er en av Norges ledende økonomer, han hadde gått igjennom deres forskning og sa at dette var høyst interessant. Og at ikke det er sant, som noen da påstår at hvis man kutter eller gjør noe med da, tilbudspolitikken, så vil det poppe opp et annet sted i verden. Så det kan man ikke slå fast. Så der har dere mye støtte, og noen vil være uenige, men det skal vi diskutere mye fremover. Dine plansjer kan vi legge de ut på nettsida vår, så kan folk gå inn og studere de nærmere der. Tusen takk. Da kan du sette deg, så skal vi bare ha opp Anders Bjartnes, som er redaktør for Energi og Klima. Tida går fort her nå, så du får ikke lov til å snakke så veldig lenge, men du skal komme med noen nyanser til det som Taran var inne på nå, og du må stå på den
Du må stå her oppe. Jeg skal bare forsøke å sette denne ideen her inn. Men før du gjør det, så må jeg bare si de to neste, som da er fylkesordføreren i Rogaland, må gjøre seg klar, og det samme gjelder Universitetet i Stavanger. Dere skal opp om et par minutter. Ja. Jeg skal bare forsøke å sette inn et slags politisk kontekst, altså ideen om klimavern. Er det min plansje? Jeg har ikke noen plansje der. Poenget er at dette her er et begrep, klimavern er et begrep som jeg tror vi kommer til å høre mye mer om fremover. Og vi så nå, forleden i uke, så fattet Venstre sitt landsstyre et vedtak som sier at her, dette skal vi se på, i forbindelse med Barentshavet Nord. Vi ønsker å gi varig klimavern til Barentshavet Nord, sier Venstres landsstyre i et vedtak nå her forleden. Så dette her kommer inn som et konsept, et begrep, en idé i politikken som vi kommer til å høre mer om. Og jeg tror at det er en veldig viktig ting i denne nye samtalen som kommer til å ha om hvordan vi skal håndtere klimagassutslipp i Norge fremover. Og den viktigste grunnen kanskje til at dette kommer inn er fordi at vi snart trenger noe større og mer å fortelle til verden enn det vi har for øyeblikket. Norges doble standard blir påpekt fra Financial Times og New York Times, og de velt annen hver uke. Vi har holdt på med kvoter, og vi har holdt på med regnskogvern og så videre, men vi trenger noe mer inn. Og da har jeg antydet at en voldsom sånn global satsing på fornybar energi, kombinert med klimavern, kan være en vei å gå. Da. Og så kan vi diskutere om det er sånn at dette får noen virkning på priser og sånne ting. Jeg mener at det er veldig usikkert i det korte bildet om det kommer til å ha noen betydning, sånn at den samfunnsøkonomens tilnærming kanskje ikke er den mest politiske. Den politiske er at en norsk statsminister, etter å ha vernet Barentshavet Nord, reiser rundt i verden og sier til kolleger i siviliserte land, altså i Kanada, i Australia, for eksempel, at nå har vi bestemt oss for at dette skal ligge av klimagrunner. Vi kan ikke ta opp alt, nå lar vi dette ligge. Så er det noen land som jo har vært inne på dette, som jo på en måte har, det er lettere å si at du er for å klimaverne olje hvis du ikke har noe olje. Altså New Zealand og Frankrike har jo sagt det, og det er veldig enkelt å gjøre når det ikke er noe inntektsside da. På den andre siden så vet vi jo heller ikke om det er noe inntektsside i dette på lang sikt, fordi at det er en 20-års horisont hvertfall, før da Barentshavet Nord kan gi noe inntekter. Og så er det et poeng til, og det går mot oljeselskapene. Fordi at hvis man tenker seg at et sånt klimavernkonsept vinner fram, så vil det jo være en slags normdannende sak overfor oljeselskapene. Altså Equinor, Total, Shell og så videre, må bli spurt, vil selskaper som ønsker å framstå som på den riktige siden av historien angripe det vi kan kalle jomfruelige karbonreserver rundt omkring i verden? Er det noe vi ønsker at de skal gjøre? Altså selskaper som skal leve forbi dette århundret, være en del av omstillingsprosessen og så videre, skal de da gå på jakt etter å slå høl på de karbonreservene vi vet vi ikke kan angripe, enten det er i Barentshavet, altså i Arktis, eller det er på en eller annen ørken i Argentina eller Australia, eller det er i områder som er sårbare. Jeg tror at dette her kan være med opp og sette et slags press på de oljeselskapene som ser seg selv, og som bør også være en del av det store skiftet vi snakker om. Anders Bratnes, tusen takk skal du ha. Anders har jobbet med dette temaet i 10 år i Norsk Klimastiftelse snart, og skriver om dette på Energi og Klima, og de av dere som ikke abonnerer på vårt nyhetsbrev som kommer hver fredag, dere burde melde dere på det nå. Og det du har snakket om akkurat i dag, det snakket du også om, holdt et foredrag om tidligere denne uka, og du kommer nok snart til å lage en drøyere blogg om dette her. Så følg med, så får dere alle nyansene som man ikke rakk nå. Da skal vi ha politikken og universitetet, det er da altså Marianne Tjesak, som da er ny fylkesordfører i Rogaland og sitter der for Arbeiderpartiet. Så er det da Svein Erik Tuastad, du jobber på Universitetet i Stavanger. Nå skal vi bare ha opp plass, Henrik. Kan du få bort dette her? Så kan vi bare stå her og snakke uten å få lys i ansiktet. Jeg kunne begynne med deg, Marianne Tjesak. Du er altså nyvalgt fylkesordfører og sitter midt i dette stresset på en måte som politikere i Norge kommer i dag.
fordi at man står midt i energiomstillingen, og det er et stress som politikere for 20 år siden ikke måtte ha på seg. Men det du har hørt i dag, kunnskap fra Tore Furevik og Kikki Kleiven, og er dette kunnskap som synker inn i den regionen vi er i nå? Ja, jeg vil si både ja og nei til det. Ja, skal vi ta den litt nærmere? Sånn. For vi står jo i oljefylket, det har begynt å kalles energifylket, men det er en enorm stolthet som ligger i det vi har klart å få til innen olje i dette fylket. Og vi har også en identitet på dette området. Og, derfor, og det tror jeg har ført at vi har hatt gjerne en litt mer polarisert debatt her enn i resten av landet, i hvert fall merker jeg forskjell. I Rogaland så er det gjerne litt sånn at hvis du er for klima, så er du mot arbeidsplasser. Og hvis du er for arbeidsplasser, så er du, må du ikke snakke klimasaken. Det er ting som begynner å skje. Vi ser jo at næringen selv går foran. Altså, det er veldig mange gode eksempler på at det er store ting på gang. Vi ser også på altså, valgresultat som var nå. Det var jo ikke et klart klimavalg i Rogaland, men hvis du ser på altså, analysene bak, så har klimasaken klatret fra altså, ganske langt nede på listen til opp til, jeg tror det var nummer 4 på hva som var viktig for, for velgerne, altså hvilken sak. Så det er en, der er en modningsprosess på gang, og det er mye bra som skjer her også. Men her tror jeg det handler om å ikke altså, se vekk fra den motsetningen, for det er ikke en motsetning. Jeg mener jo at det, tvers imot, det er motsatt. Jeg tenker jo at hvis altså, Kristin Skogen Lund sa at uten nei, grønn ingen grønn omstilling med rød bondlinje, sa hun. Men jeg tenker jo at det fremover så vil det jo heller bli at uten grønn omstilling så blir det rød bondlinje. Sånn, så det er ting som kommer til å skje, og flere får øynene opp for at det å kutte utslipp og skape arbeidsplasser, det henger sammen. Og det er liksom det store grepet vi må ta, og den store utfordringen også i Rogaland, ikke minst i Rogaland fremover. Så sett fra utsiden da, vi som kommer fra andre steder i landet, så ser man jo at det er en endring også her. Og så er det til deg da, du er statsviter Svein Erik Tuastad og jobber ved Universitetet i Stavanger. Og du sa nylig i et intervju, jeg tror det var i Nettavisen, at du mener at noe har endret seg, og at partiene må tenke nytt. Og hvis vi ser på denne regionen da, vil du si at kunnskapen om at vi allerede har funnet mer olje enn det man kan bruke, har det sunket inn? Om kunnskapen har sunket? Ja. Ja, det er jeg egentlig ikke sikker på at den Nei. Har. Altså, observasjonen er jo at det nå er en økende avstand mellom Rogaland og resten av Norge. Og, men at det skjer ting i Arbeiderpartiet og Høyre. Noe som var veldig interessant var jo at i etter at Arbeiderpartiet sa nei til å konsekvensutrede i Lofoten, så var jo Høyre på dem med en gang i Rogaland. Altså, Arbeiderpartiet svikte olja, sant? Altså, Arbeiderpartiet. Og så ble det en debatt da i april og mai, altså, der liksom Arbeiderpartiet måtte, nei, vi svikte ikke olja. Og der var diskusjonen der. Og så kunne man forvente at jo nærmere valgkampen vi kom, jo mer liksom skulle, ja, svikte dere olja. Men det skjedde jo ikke, det flatet bare helt ut. Kanskje det var tilfeldig, men kanskje det rett og slett, går så fort, at hele debatten er flyttet over på den andre banehalvdelen. Og hva er den andre banehalvdelen? Den andre banehalvdelen, den er jo den at alle er enige om Parisavtalen. Mm-hmm. Altså, selv Jørn Eggum, som forvalter de, altså de oljearbeiderne som har mest å tape på en nedlegging av oljeindustrien, selv han skriver jo under på Parisavtalen. Og da er det sånn at debatten nå er flyttet, altså den er dels mellom partiene, men den er også inne i partiene. Og jeg synes det som Tore Furevik påpekte, bare sånn
helt kort, og som når det gjelder Unge Høyre, sant? Det er kjempeviktige poeng. For hvem er det liksom, hvem har makta i partiene om 10-20 år? Jo, det er jo de unge. Rogaland AUF, de er jo tøffe, de markerer seg på landsmøtet og sier liksom at dette, nei, nå må det slutte. Unge Høyre, der er det bevegelse. Oslo Høyre, sant? Politiker som liksom begynner å snakke om oljenæringen og klima på en helt annen måte. Så det at det, og det ser vi også i disse nye flertall i Stavanger, for eksempel, sant? At det, nå er diskusjonen over på å stille folk til regnskap. I, slutt med honnørordene, sant? Altså, hva gjør dere? Hva er regnskapet? Og, da, og så debatten er på en måte over på miljøvernene sin banehalvdel, og nå var det litt sånn der gloomy nyheter her egentlig, men det er en viktig premiss, at nå er det de som, altså forklaringsproblemet ligger på de som ikke har troverdige svar til miljø. Det er det ene positive. Og det andre, bare for å si helt til slutt, det andre positive som vi liksom må huske i denne situasjonen, det er jo at her fungerer EU kjempegodt. Vi kunne hatt en problem der land stod mot land, og liksom det var sånn der nasjonal landskap hele tiden. Her har vi et system som får til handlekraft i Europa. Og da tenker du at Norge har knyttet seg til EUs klimapolitikk? Ja, det har de. Altså, det var jo litt sånn debatt om, vi vet ikke helt om vi vil, sant? Altså, men prøv dere. Altså, ja. De er jo en del mer progressive enn det vi er i sin tilnærming til klima. Hvem er med, er det Norge, tenker du? Norge, ja. Norge er altså, mindre progressiv enn EU. Ja, det er vi. Det er en stor forskjell. Jeg sitter i en del altså, europeiske styrer som handler om Nordsjøsamarbeid og energipolitikk, og de er langt foran oss. Men altså, i dag så er det sånn, jeg går nesten ikke i ett politisk møte utenom at klima står på dagsorden. I går var jeg på en konferanse, Vestlandstreffe, hvor tema var scenario 2030, turistnæringen. Og der var budskapet ingen bærekraft, ingen vekst. Altså ingen vekst uten bærekraft. Så det gjennomsyrer alle politikkfeltene vi har i dag. Og jeg tror at i Rogaland som er med i ferd med å se at det, nei, vi skal ikke skru av kranene, for altså, det er ikke den polariserte debatten. Vi her i fylket har komparative fortrinn. Vi sitter på kompetansen, på teknologien, til å utvikle altså, innenfor fornybar, innenfor flytende havvind. Vi kan sikre arbeidsplasser hvis vi omstiller oss. Sant? Og det begynner å gi en lang gjenklang. ONS sier selv at vi skal nå være verdensledende på havvind. Sant? Gamle oljemessen vår skal nå gå inn i altså, fornybar og si at Norge skal ta 10% av verdensmarkedet. Ja, og hvem er det som skal lede den? Det da i Norge? Det er jo Rogaland. Sant? Så nå begynner det, altså vi begynner på en måte å nærme oss litt, fordi hvis vi skal lykkes i dette her, så må vi legge ned stridsøktene og begynne å jobbe sammen. Og jeg føler at det begynner å komme litt, at vi er liksom litt på vei, fordi at vi ser at hvis vi gjør det, så er det en vinn-vinn-situasjon også for oljefylket Rogaland i dette. Altså, jeg tar på meg rollen som sånn der halleluja-bergante. For det er et par andre sånne positive ting også, som kan huske sånn i forlengelsen av det som Marianne sier. Sant? Og det ene er jo at altså 50% av de som driver med oljearbeiderne i Norge, det er i Hordaland og Rogaland. Men det er jo også de regionene som på en måte har best omstillingskompetanse. Mm. Altså vi har blant de 3-4 fylkene i landet med høyest utdanningsnivå, 32-34% som har universitetsutdannelse, mye kapital, mye omstillingsevne. Så det er det ene. Og det andre, det er jo også at altså, det er litt sånn der flaks, på en måte, når det gjelder utviklingen, med at det som bygger ned oljenæringen, tidligere så var jo det liksom bare selvrestriksjoner, altså der at vi bare måtte tape på det. Men nå faller jo det kanskje litt sammen med et sånn økonomisk rasjonalitetsargument også, sånn som
sånn som Tina Saltvedt påpekte, der på en måte bilindustrien selv er helt sluttet å forske i fossilbiler, og der på en måte transportsektoren, som egentlig er hovedetterspørrer etter olje, selv på en måte begynner å senke etterspørselen. Så på en måte det selvrestriksjonene faller mer sammen med økonomisk rasjonalitet, og det er jo på en måte gunstig for den omstillingen. Det er jo mye gunstigere enn det motsatte, i hvert fall. Og så er det jo mange andre ting også. Altså en økende, sterkt økende CO2-avgift vil komme. Hvordan vil det påvirke? Altså, det er mange markedsmekanismer som vil stramme til de grepene på etterspørselssiden også. Det som ble sagt i dag om altså, regulering av tilbudssiden er veldig interessant. Det er en debatt vi må tørre å ta. Det beste er jo der om en klarer å gjøre dette sammen med andre produsenter. Det vil også ta det verste av brodden, tror jeg, mot den motstanden en vil møte. Fordi altså, motstanden også er jo ofte bunnet i frykt, sant? Det handler jo i bunn og grunn for Rogaland om hva med altså, arbeidsplassene våre. Og jeg tenker at som politiker i dette her, så er det jo, altså, vi oppnår ingenting hvis vi ikke har folk med oss. Sant? Og i hvert fall når vi skal ta så store grep som dette, vi står overfor så store endringer, så må det være altså, et bredt flertall som er med og drar i samme retning. Vi ser jo hva folkeopprøring kan få med altså, mindre endringer. Bymiljøpakken for eksempel, sant? Og det opprøret som har vært der. Så det å gjøre det på riktig måte, og ta skritt for skritt og ha folk med oss, og ikke minst vise at vi kan klare en rettferdig omstilling. At det ikke er noen, altså, at det ikke er vanlige arbeidsfolk som må sitte igjen med byrden og regningen her, sant? Er ekstremt viktig hvis vi skal lykkes i dette her. For vi lykkes ikke hvis vi bare durer på og kjører frem og ikke har altså, å få folk mot oss heller. Men dette er jo kjempevanskelig, også holde et høyt tempo, og så klare dette samtidig, det var din tur. Ja, altså, det synes jeg også er sånn kjempeviktig poeng, at nå er det en tvist i miljøpolitikken, der på en måte fordelingspolitikk i større grad blir koblet til miljø, og det er veldig sunt, sant? Det er på en måte lærdommen av bompengeopprøret. Men det jeg skulle si som i forlengelsen av Marianne, det er at jeg tror nøkkelen til å komme videre når det gjelder omstilling og klima, det er også å ha at det skjer en fornuftig dialog i LO. At man har på en eller annen måte, og der er det dere som på en eller annen måte håper klarer det, sant? At man går rett og slett bare inn og sier, når det er 20.000 som reiser ut og inn, og 10.000 her, sant? Så det er mye leverandørens tid, men la oss nå sette oss ned og se på dette. Når vi sier 10, 20, 30 år, sant? Og hvor mange av dere som er de leverandører som lett skifter jobber, hvor mange er det på en måte, sant? Altså, og hvis man bryter det ned, viser liksom at vi får, at Rogaland er ikke noen sånn rust belt. Nei. Vi blir liksom ikke... Jeg må komme en kommentar der, for jeg intervjuet nettopp banksjefen i Sparebanken Sør til vårt nettsted Energi og Klima. Og han fortalte det at i forbindelse med oljeprisfallet sist, så kom det plutselig en hel haug høyt betalte oljeingeniører som var ledige på markedet til en relativt rimelig penge. Så sa han, vi har tatt omstillingen allerede, og vi vet at vi kan det, og vi vet at vi klarer omstillingen ved hjelp av kompetansen i oljenæringen. For det har vi nemlig erfart. Men ikke alle ser sånn på det. Mange frykter jo dette her, og hvordan kan man klare denne omstillingen å gå inn i dette uten at noen få må bære byrden? Ja, det er jo at vi nå må lede an til at vi skal ta en viktig rolle i utvikling av for eksempel flytende haven. Da må vi gjøre mye mer politisk fra nasjonalt hold. Vi må legge til rette for at vi kan åpne prøvefelt og på en måte handle mens vi kan enda ta den posisjonen for å ønske. Det er mange land som kan gjøre det samme, og så vi må handle raskt her. Hvis du ser på Aibel i Haugesund nå, så over 50% av disse ordrebøker er inn forbi fornybar allerede. Og det også må ut, og det må frem, fordi det skaper allerede arbeidsplasser, og de også bygger plattformer, transformasjonsplattformer, de er på sin tredje til grønn energi. Dette må ut, men vi må gjøre det mindre skummelt. Altså, vi må se mulighetene som ligger, og at vi har våre naturlige gitte fortrinn her, og må tørre å gripe de. Men for 3 år siden så hadde vi jo nedgangstider, og stor omstilling og stor ledighet. Da snakket vi jo nettopp om at Rogaland må få flere bein å stå på, og vi må omstille oss. Det var det som var lyden overalt. Ikke først og fremst miljøhensyn, men fordi at vi var sårbare.
det er borte nå, fordi nå gikk oljeprisen opp og jobbet neder, så jeg, det viser litt også hvor lett det er å falle tilbake i på en måte gamle spor. Men vi vet også at det kommer ikke til å fortsette sånn. Det er bare midlertidig. Så vi glemmer raskt. Altså, økonomien er jo sånn at i fjor, altså vi har en arbeidsledighet på et par prosent, veldig liten sånn komparativt. I fjor så var det jo 250 000 jobber som ble lagt ned, og 250 000 jobber som kom til. Altså opp 10% av hele. Det er jo faktisk alle som tilsvarer egentlig alle som er i oljesektoren på ett år. Altså, men det er jo klart at det skal jo litt mer sånn match til, men vi må huske at økonomien er jo hele tiden veldig dynamisk, og vi har jo også velferdsstatene og er jo i mye større grad blitt sånne sosiale investeringsstater der velferd, arbeidsmarked, utdanning virker sammen. Og de skandinaviske velferdsstatene er liksom de som er kommet lengst og som liksom globale forbilder på dette. Sant? Så dette, hvis, det er ikke så mange som har så gode forutsetninger til omstilling som her, men samtidig så må man jo forstå de som på en måte, hvordan identitet og liksom, som jobber i å reise ut der, og som er redd for sin fremtid og kommunisere det ut. Altså, men man har noe fare, men man har et budskap. Ja. Men jeg vil inn med noe her. For de som følger med på Twitter og Facebook stadig vekk, ser jo at det dukker opp nye ord. Dette har jeg ikke diskutert med dere på forhånd, men dere er så talefører at dere klarer fint å kommentere på det. Men det går på dette med skam. Jeg blir ganske irritert når jeg ser at noen setter flyskam, ribbeskam, Tesla-skam. Hvordan kan man rigge diskusjonen det neste året? Kunne man hatt et amnesti ett år, der det var lov til å komme med mye nytt, uten der man la vekt på å ikke arrestere hverandre? Men heller si, så moro at du kom med noe nytt, det har jeg aldri tenkt på. At det ble seingen, i stedet for at du var ute etter å få oss til å skamme oss. Kunne det vært noe? Ja, det er jo en hersketeknikk, sant, på en måte, som polariserer debatten. Sant, fordi det er jo ikke så enkelt. Altså, selv tenker jeg, jeg er et typisk oljebarn, og det må være lov å si at en er stolt over det man har fått til, sant? Innenfor olje og den velferdsutviklingen vi har hatt. Samtidig som vi sier, men nå er det miljøhensyn, altså det er den største krisen som ligger foran oss. Det er ikke en motsetning, sant? Men det blir gjort til en motsetning. Vi har omstilt oss før, vi skal gjøre det igjen, men det er en tendens til at vi hele tiden skal polarisere og dra ting vekk, og da hindrer det jo. Men det er en helt sånn banal hersketeknikk, liksom, at se på de som liksom forakter oss for det vi spiser kjøtt, og altså det er litt sånn, ja, så det er helt enig. Men noe som nesten er verre, og som, vet ikke hva du så påpekte, det er egentlig at altså, når vi har politiske partier som liksom skal diskutere fremtiden vår, Så sier Espen Barth Eide, som liksom kan si mye om han, sant? Men han liksom er han er fornuftig fyr. Ja. Det er jo veldig mange fornuftige i alle partier. Ja, han er ikke sånn der papegøyeplapper, sant? Men liksom tenker gjennom ting, så sier han liksom må vi ikke se litt på den her oljeutvinningsskatten og det der 78%, altså, må vi ikke egentlig se på det? Så er det liksom, skyter ned liksom, og det her går ikke an, og vi melder oss ut og alt mulig, sant? Så da er det noe med, man må jo ha, i politiske parti, så må man jo ha en debattkultur der man kan diskutere de viktige tingene. Og hvis ikke det går i ditt parti, Marianne, da fortjener deg ikke stemmen til fornuftige venstresidefolk. Nå er det sånn at jeg har gått litt grann over tida her, så er det noen av dere som har noe på hjertet dere ikke fikk sagt, så får dere ett minutt hver. Jeg har ett poeng, og det er egentlig at altså når det gjelder oljeindustrien, så skal ikke jeg liksom snakke opp dem, men altså, de har jo, det er en type rasjonalitet i sånn som oljeindustrien argumenterer. Og det er nemlig sånn at i dag så er reguleringen av miljø- og klimautslipp, den er nasjonal. Så det er ikke sånn at den er overlatt til den globale oljebransjen å få ned, men det er liksom nasjonalstaten, den nasjonale politikken som sier liksom det, som har ansvar for kuttene.
Og da sier oljeindustrien at når vi skal kutte i Norge og få ned 50%, 60% og 90%, så sier de, ja, men vi har jo mye større produktivitet. Altså, dere taper jo, landet Norge vil jo tjene enormt mye mer på å kutte i landbruk og oppvarme og alt mulig, sant? Enn akkurat her, som kan gi dere tusenvis av milliarder kroner. Dere må jo ta de først. Altså, det er jo rett og slett et rasjonelt argument. Alle næringer sier det samme. Alle har vært på forskjellige arrangementer de siste to ukene, og alle næringer sier det samme. Ikke oss først. Har du et ord til slutt? Ja, og altså, det må være kort, altså. Som politiker i dette, så er jo altså, utfordringen her, vi må kutte utslipp, men samtidig skape arbeidsplasser. Mm. Og det blir det viktigste for oss politisk. Og da må vi tørre å ta tøffe grep, og vi må tørre å tilrettelegge for den transformasjonen som olje- og gassnæringen må gjennom de neste årene. Hvis vi ikke lykkes i denne jobben, så taper vi. Sant? Så enkelt er det i lengden. 2050 skal det være null utslipp. Og, men det gode her er jo at det man får i stedet for er jo bærekraftig. Så det trenger man ikke bytte ut når det er gått 50 år. Nei, det er sant. Men da må man passe på å ikke lave nye problemer underveis, men at det som kommer i stedet for er ting som er bærekraftig på alle plan. Ja. Men transformasjon er krevende, så det vil bli krevende. Og vi må belage oss på at vi får en litt annen levestandard i årene som kommer. Og jeg tror at de unge her, de er litt innstilt på det, og at det er oss som er litt eldre, er der selv også nå, sant? Som gjerne har vanskeligst for å endre tankesettet. Mens for ungene våre så handler det faktisk om at de også skal overleve og kunne leve i en god verden. Bli bare stående. Jeg skal si to ting til. Neste torsdag har vi en klimafokus til Oslo med tema «Stortingsflertallet mangler vilje til å nå 2020-målene. Hvordan når vi 2030-målene?» Den blir også overført på Facebook og på klimatv.no. Følg med på den. 6. desember kommer Klimastiftelsen tilbake til Stavanger. Da skal vi sammen med Universitetet i Stavanger, Finansforbundet og SR Bank ha et arrangement i banken med tema «Finansiell klimarisiko, hvordan håndterer vi den?». Så da er det bare til å melde seg på der. Så vil jeg si tusen takk til Sølberget for denne fine arenaen til å diskutere dette temaet. Sølberget skal ha dette temaet senere i uka, og også til våren. Og tusen takk til publikum, og da, som alltid, tusen hjertelig takk til de gode innlederne og deltakerne, og Kavli-fondet, som gjør dette mulig, og som betaler gilde, også maten. Vel hjem, alle sammen.